These professional soldiers, of course, enjoy some good music. And not just while waiting, also while fighting. Hvorfor snakker du så mye om våpen og krig I et lydshow? Det fordi at det her handler om kombinasjonen av våpen og krig og lyd, kan man si. Altså, det handler om på den ene siden lyd og musikk, og på den andre siden om våpen, krig og voldsbruk. Fordi at det finnes en god del sammenhenger der. Man bruker musikk som et psykologisk virkemiddel både på sine egne tropper og på fienden, da, for å bryte ned og for å bygge opp. Som musiker så jeg vant til å tenke på musikk som noe positivt. Og så da oppdager jeg gradvis at det finnes et helt forskningsfelt der man prøver å bruke lyd og musikk på en helt annen måte. According to Brown Note Theory, humans will lose control over their bowel, get diarrhea, and shit themselves when exposed to sound of a specific frequency. Hva har du mest sjokkert av? At han faktisk sikta på oss med en pistol, selv om den ikke var ordentlig, men det var veldig skremmende. Hvorfor sikta du med en revolver på ungdommene? Det her alltid snakk om våpen og våpenproduksjon og våpeneksport blir på en måte, og Afghanistan, alt det blir på en måte litt sånn, for meg i hvert fall, blir det litt sånn fjernt og akademisk. Det først når man kommer dit at det på en måte problemstillingen settes på spissen, det først da det blir virkelig. This is the Barney I Love You song inside a shipping container somewhere. I love you, you love me, we're a happy family, with a great big hug and a kiss from me to you, won't you say you love me?